Hallo, og velkommen til en ny episode med Minecraft parkour. I dag spiller vi Epic Sprint Map, som er et map laget av samme duden som lager alle de Epic Jump Map. Seriøst, G. Dette mappet er laget av samme dude som lager Epic Jump Map, sånn. Så gå og subscribe til han. Ja. Og det gjelder så å være førstemann til slutten. Og siden dette er et sprint map, så tar jeg PRV opp til 90. Ok, er det flagg i? Ja. 3, 2, 1, løp! Hopp! Er du rett, yeah. Er du rett bak meg? Ja, faktisk. Faen. Og grunnen til at vi er i creative mode er at hvis vi faller, så må vi fly rett tilbake. Det står til og med på map rulesen. Åh, faen. Hopp her. Hopp. Og så er det førstemann til slutten. Som jeg sa i sted. Boink, boink, boink. Jeg vet ikke hvor jeg skal. Hva? Ups, der fløy jeg litt. Ok, jeg bare gjetter. Og jeg har ikke spilt dette mappet før. Ingen av oss har spilt dette mappet før. Ok, jeg kan vente på deg. Ja, jeg gjør det. Hvor er du? Ok, jeg bare tape til det. Ja, for det er lov. Faen! Ja, men jeg vet ikke hvor jeg skal. Ok, sånn. Nå har du tatt meg. Ok. Hvilken vei? Her, med disse sandstone-dingsbomsene. Det er jo... Jeg skal ha noe epic musikk. Åh, fy faen. Der fløy jeg litt. Det er litt vanskelig når jeg hele tiden må dobbeltappe, så flyr jeg noen ganger. Er det da hele tiden? Det er easy. Dette er sånn... For det? Det er sånn den letteste parkouren. Nei, faen da. letteste. Akkurat når jeg sier letteste parkour ever, så tryner jeg. La la la. Det er ikke lava. Ja da. Gjør du ikke? Jeg faller hele tiden i lava når det er sånn lava. Gjør du ikke? Nei, gjør du det? Det er Lego. Okay. Hei. Hei. Lukas. Lukas! Ja vel. Hei. Jeg synes jo konsentrert, så unnskyld hvis jeg ikke sier noe. Fordi for å gjøre sånn sprint maps, så må jeg være konsentrert. Fly halt det. Fordi hver gang når jeg parkourer, så pleier jeg dobbeltappe. En eller annen grunn. Fordi jeg er vant til alle de spillene som man hopper høy, som man får sånn ekstra sprint når man dobbeltapper. Sånn, ja. Eller hopper ekstra langt når man dobbeltapper, så da får jeg dobbeltapper nesten alltid. Så da begynner jeg, fy faen, så da begynner jeg nesten å fly hver gang. Jeg taper det til meg. Ok. Her er jeg ikke snill. The fuck? Tenkte du? Jeg tror jeg er på enden snart. Og dette parkour-mappet er ikke så langt, så det tar ikke som flere episoder. Det tar bare en episode. Nei! Ja. Er du foran meg, eller er du bak meg? Nei, jeg er bak deg. Det var derfor jeg skrek. Nå er jeg foran deg. Nei! Hvorfor flyr det? Ja, sant. Det gjør jeg også noen ganger. Nei! Da var jeg litt redd at du skulle vinne der først, når du kom foran meg. Ja, det hadde vært nye nyheter. Det hadde vært litt annerledes. Det hadde vært andre boller. Jeg skal putte sånn epic dubstep til dette, når jeg går sånn flawless parkour. Faen.
Hvorfor teper du meg? Fordi jeg er snill. Jeg kan ikke hoppe. Skal vi liksom hoppe høyt her? Ja, det er sånn der potions spawner. Som spawner. Ja. Sånn der potions. Oh, han som lager disse mapsene, han har lagt ord med sånn potion med MC Edit. Hvis du vet hva det er. Ikke World Edit, men MC Edit. Jeg hjelper deg bare. Ja, men du, det blir litt forvirrende. Ja, sant. Kanskje jeg bør si neste gang jeg tar børn til meg. Ja, gjør det du. Yay, butter parkour. Ha, butter. Ha, tippe, butter. Tippe. Yay. Butter. Come on. Oh, come on. Her skal jeg ha noe ordentlig heavy dubstep. Så nå har jeg løpt drit lenge uten å tryne. Nei, ja, jeg løper cirka 5 sekunder, så triner jeg. Jeg løper sånn, nå har jeg løpt i 1 minutt uten å, faen, det har trynt jeg. Åh, kom an. Better. Yeah. Vil du drepe meg? Jeg teper deg til bunderpakker. Ja, men... Si fra. Ja. Er du snill? Ok, jeg skal prøve. Jeg er med bedre. Skal prøve. Ikke... Seriøst. Lalalala. Pwning some parkour newbies to death. Ah, fy faen. Shit, jeg hoppet for høyt. Og så skal... Åja. Ok. Ja. Er det ikke gøy å bli TP? Ikke når jeg ikke vet det. Lol. Faen. Yeah! I'm finished! I ate it! You said it, yeah! Thanks for playing Autumn Sprint Race, blah blah blah. I hope you enjoyed and had fun. If you're recording this for YouTube, please give a shout out to my channel in the description, youtube.com/LordaForty. Thank you. Special thanks to Stardust Minecraft, Deadlox, Mr. 360 Games, and Clash GGM. Okay, so I have ID. Shut up. Som ikke var så veldig uventet. Like videoen, subscribe. Bye!